Jeg Vegard Walter Hansen, også ved NUPI, som mine to foregående ordstyrere, kollegaer fra NUPI. Og jeg skal forsøke da å lose dere gjennom panel 3, som dere skjønner foregår på norsk. Og vi skal forsøke å se nærmere på utviklingen, hva utviklingen i USA egentlig betyr for NATO og Norge. Og som vi har hørt tidligere i dag, så er det flere som mener at det ikke bare er retorikken som vil endre seg med en ny presidentadministrasjon i USA. Samtidig som ambassadør Ischinger mener at det ikke er noen grunn til stor begeistring for Europa, NATO og Norge. Med oss i dag så har vi tre ekstremt erfarne offiserer. Vi har brigader Gjermund Eide, militærrådgiver for NATOs generalsekretær. Har også lang erfaring fra det norske forsvaret, blant annet operativ tjeneste i Irak. Og var med på å starte opp militærmaktsseminaret for 22 år siden. Så det er godt å ha deg tilbake som paneldeltaker, Gjermund. Vi har også med oss flaggkommandør Solveig Krei, som er nestkommanderende ved operasjonsavdelingen i Forsvarsstaben, og som også er kjent for at hun var verdens første kvinnelige ubåtsjef. Sist, men ikke minst, så har vi oberst Terje Bruøregård, sjef for planseksjonen ved Forsvarets operative hovedkvarter. Han har lang operativ erfaring, også fra operasjoner i Afghanistan og Irak, og har nylig tjenestegjort ved US Marines College, Command and Staff College, og har også vært en viktig bidragsyter i forsvarsdebatten i Norge de siste årene. Vi har altså tiden frem til klokken 12. Vi vil gjerne at dere seere sender oss spørsmål på Q&A-funksjonen i Teams. Aller først så vil jeg gi hver av dere 3-4-5 minutter til å svare på et innledende spørsmål, og kanskje også kommentere og reflektere litt over hva deltakerne tidligere i dag har diskutert. Og først da til deg, Gjermund Eide. Sett fra hvor du nå sitter i NATO-hovedkvarteret i Brussel, hvordan mener du at en Biden-administrasjon vil påvirke NATO og det transatlantiske samarbeidet? Takk skal du ha, Vegard, og det er hyggelig å være tilbake og se at militærmaktsscenarioet er ved godt mot. Jeg tror vi nå får en president som er mye mer erfaren i utenrikspolitikken. En som er en sterk NATO-tilhenger, og som er en svært sterk tilhenger av det transatlantiske bånd. Jeg tror også at ambassadør Ischinger sine tre ord i formue er verdt å ta med seg videre. Han sa at vi vil se truth, trust and transparency. Altså sannhet, tillit og mer åpenhet fra administrasjonen. Jeg tror vi vil få en president som har en helt annen stil, en annen væremåte og en litt annen ordbruk. Vi vil kanskje se mer forutsigbarhet i politikken, og kanskje mer sterkere politiske løfter til det transatlantiske bånd. Jeg tror samtidig at Ischingers noe å helle litt kaldt vann i årene er bra. Jeg tror mye av den amerikanske politikken som vi har kjent gjennom flere administrasjoner overfor Europa og NATO vil fortsette. Det er ingen grunn til å tro at for eksempel den nye amerikanske administrasjonen vil fokusere mindre på byrdefordeling. Jeg tror at det er en del endringer i USA uansett, som gjør at det amerikanske nærværet i Europa vil endres, og amerikanske måtene å forholde seg til Europa på, men det kan vi kanskje komme tilbake til. Jeg tror at Biden-administrasjonen vil se at et sterkt NATO er bra for Europa, men det er også veldig bra for USA.
Og jeg vil bare gjøre litt reklame for Stoltenberg sitt foredrag eller sin preken i kongressen i fjor vår, hvor han snakket mye om det. Men NATO må være relevant for USA, og det er derfor denne NATO 2030-prosessen er igangsatt. Vi kan kanskje komme litt tilbake til den etterpå. Men jeg tror Ischinger, altså trust, transparency og truth, kommer til å være et gode ord for den nye Biden-administrasjonen. Ja, takk der, Gjerne. Så, vi kommer gjerne tilbake til deg, Emil, på noen tanker om hva NATO 2030-prosessen egentlig inneholder, og hvordan du ser for deg hva som blir det mest vesentlige i forhold til den prosessen. Så til deg, Solveig Krei. Gitt det vi har hørt da om tidligere i dag om Europa og NATOs forsvarsplanlegging, og også det vi kjenner til med alliert operasjonsmønster de siste årene, mener du at vi i Norge har tilstrekkelig kapasitet både til å bidra med der USA, som en viktig alliert, ønsker å ha oss med, til å være en vesentlig bidragsyter inn i NATO-alliansen, og samtidig da kunne fokusere på vårt nasjonale forsvar og de prioriteringene som ligger der? Ja, norske havet, det er nøkkelområdet for NATO, og NATO er jo har ansvaret for Nord-Atlanten og også Arktis. Det er klart at klimaendringen, det spiller inn når det gjelder Arktis og Polhavet, og vi ser jo at det er en økende stormaktsrivalisering. Men Norge er jo, det er jo ingen tvil, vi er en del av NATO, vi er en medspiller, og vi deltar i operasjoner ute, selv om vi er en liten nasjon. Og vi bruker også Forsvarets operative hovedkvarter i dag i NATOs kommandostruktur for å få den daglige situasjonsforståelsen, hva som skjer. Vi har bildet i nord, og det går altså inn til NATO. Og i det daglige så fasiliterer vi også for operasjoner med NATO, både i våre nærområder og også i like tilknyttet våre nærområder. Så vi er til stede i det daglige. Vi har kunnskap og kompetanse, og det er utrolig viktig at vi deler dette med de andre nasjonene, og det ser vi også at de setter veldig stor pris på. Så er det viktig at Norge også har en rolle når det gjelder den her balansen, avskrekking og beroligelse. Vi utnytter vår tilstedeværelse, og det er viktig at vi ikke får for mye, kan si, operasjoner eller for mye enheter opp i området, slik at vi unngår at vi provoserer vår nabo i øst. Det er klart at Russland har en interesse i nordområdene. Det er noe tross alt deres bakgård, og det er hovedsakelig det maritime domene, men vi ser også at Kinas interesser i området er økende. Så geografiens påvirkning i nordområdene er utrolig viktig. Og som Norge, som også resten av verden, så har vi en sea blindness. Vi forstår ikke helt den maritime dimensjonen. Norge har altså 7 ganger så mange maritimt areal som vi har i landdomene. Og det er viktig at vi forstår den dimensjonen der, og spesielt da med forsyningslinjene over Atlanteren, hvor viktig det er. Så hva er Norges strategiske interesse i regionen? Vi har store ressurser, men det er altså en del andre nasjoner som også har interesser. Og det ser vi veldig godt hvordan vi prosjekterer kartet. Vi kan ta et kartutsnitt og se fra Polhavet, og da vil det komme enda mer tydelig frem. Så ja, USA har interesse, Russland har interesse, Kina, EU, en del av de landene i Nordsjøbassenget, i tillegg til de arktiske nasjonene. Jeg tror jeg stoppet der som innledningsvis. Ja, takk Solveig. Så til deg,
Terje, du har jo fått kunnskap og nær kjennskap til amerikansk strategisk tenkning og også til det militære doktrinearbeidet som pågår nå i USA. Kan du si noe om det skaper andre forventninger til norske bidrag enn det vi er vant til? Og hva betyr disse strategiske endringene og nye doktrinene for norsk beredskap? Er vi nødt til å ta et større ansvar i eget nærområde og også bidra i Midtøsten og kanskje også delvis i Stillehavet? Jo, takk for den enkle problemstillingen, og takk for invitasjonen. For et flott arrangement og fine foredragsholdere og kloke mennesker som har snakket før meg. Det er veldig hyggelig å være med. For å komme til et svar på det, så tenker jeg bare dra oss litt sånn kjapt igjennom ikke den politiske biten og retorikken, men se litt på det faktiske. Og sånn som det er lett å forstå amerikanerne ved å se på hva de skriver og hva de gjør, kanskje mer enn hva de sier. Og det er slik at per amerikansk lov så må enhver president lage en nasjonal sikkerhetsstrategi innen 150 dager etter at han har tiltrådt. Og den sikkerhetsstrategien som nå har vært i effekt de siste 4 årene, den har unektelig påvirket hvordan også konseptene på bakken, eller fremtidige konsepter, ble utviklet. Og sammenhengen i det er at den nasjonale sikkerhetsstrategien som gjelder nå har utgangspunktet operasjonalisert den America First-politikken med å beskytte USA, fremme amerikansk vekst, bevare fred gjennom styrke og øke global påvirkning. Og i det amerikanske systemet så er det slik da at det amerikanske forsvarsdepartementet svarer ut denne overordnede strategien med en nasjonal defense strategy, som igjen operasjonaliserer hvordan det militære maktmiddelet skal brukes for å nå disse. Det som er hovedet, som er til store trekkene, som har diskutert før i dag, det er jo det å komme tilbake til stormaktskonkurransen, og hvordan Kina og Russland har blitt skrevet inn i disse strategiene som hovedutfordringen. Og da er det egentlig to ting som er viktige når vi kommer ned på de militære bidragene å ha med seg, og det er utvikling av avanserte nektelsesystemer, spesielt av Kina og Russland, som i utgangspunktet er utviklet for å kontre den amerikanske mangeårige, tiårige overlegenheten ved styrkeprosjektering. Man kan flytte altså betydelig med styrker hvor som helst, når man vil. Og det har på en måte Kina og Russland utfordret med de der såkalte A2AD-systemene sine. Men det andre vesentlige i denne doktrinarbeidet og strategien som ligger til grunn for det, det er også den beskrivelsen av at disse to landene, og for så vidt noen andre, men de har en litt annen krigsforståelse eller en annen situasjonsforståelse enn det vi i Vesten har. Den vestlige dikotomien med fred på den ene siden og krig på den andre siden, hvor vi håper, følger internasjonale spilleregler i fred og så skruer opp et annet modus i krig, den utfordres. Og jeg kommer litt tilbake til det senere, men en av de føttene som den nasjonale defense strategien står på, og det er på en måte vesentlig for oss å ha med, det er at allierte og partnere er vesentlig for USA. For der er det en ting Russland og Kina ikke kommer til noen gang i overskuelig fremtid til å kunne utfordre USA på, så er det mengden av allierte og partnere og hvordan det her fungerer. Og det tror jeg vi skal ha med oss. Dette med å bygge globalt nettverk, tilgang til, altså for amerikanerne, da, og tilgang til stort sett alle områdene globalt, og således kunne utnytte flere kapasiteter også av disse partnere og allierte landene, og således også ha en avskrekking overfor disse. Dette påvirker konseptutviklingen på bakken, og amerikanerne jobber jo på høygir nå med å utvikle militære konsepter, som svarer på hvordan man faktisk skal gjøre dette. Da snakker vi om det her multidomene, altså fremtidige utfordringer, er både land, sjø, luft, space og cyber i en stor klinge. Og det er i et gråzone, det her er spennende mellom det vi ser på tradisjonelt som fred og det som vi tradisjonelt ser på krig. Der pågår det masse aktivitet som aktører opererer til daglig.
Det ser amerikanerne også, at de må inn i det rommet der og begynne å gjøre noe med det. Og det tredje da er altså helt ned på måte konseptuelle ting, så ser man for seg her at i denne nektelsesproblematikken så må man ha styrker som opererer innsiden på fiendens våpenriktninger, altså såkalte inside forces, mens majoriteten av effektorer opererer på utsiden. Og det gir en veldig tydelig innretning på hvordan USA utvikler både organisasjon, teknologi og konsepter med å kunne da stå på utsiden og påvirke, altså med langtrekkende missiler, den type ting, fasilitert av styrker som opererer på innsiden. Vi er unektelig en alliert, både NATO og USA, og vi opererer på innsiden av russisk nektelseskonsepter. Det får noen konsekvenser i forhold til forventninger av hva vi kan gjøre fremover. Ja, jeg tror jeg kanskje stopper der, eller så snakker jeg vel hele dagen. Ja, det går fint, Terje, så lenge det er interessante betraktninger du har, og det har du som alltid. Nå vil jeg utfordre dere litt da til å kommentere på hverandre, og da har jo du fått anledning til det allerede, Terje, så kan vi starte med deg, Gjermund. Ja, takk skal du ha. La meg si litt om Kina. Kina er et arbeid, er en region som NATO legger mye arbeid i. Og det kommer jo av at Kina kommer nærmere oss. Altså, NATO er ikke ute etter en ny stor fiende som Sovjetunionen var under den kalde krigen. Men, og NATO kommer heller ikke til å seile mange fartøyer i Sør-Kina-havet eller delta på den type operasjoner. Men det som jo er faktum er at Kina kommer nærmere Europa og kommer nærmere også Norge. Vi ser at kineserne har isbrytere som seiler i Arktis. De er til stede på den teknologiske siden. Mange land går jo nå fra 4 og snart til 5G-nettverket, hvor kineserne er en stor aktør. Kina investerer mye i infrastruktur rundt om i Europa og har blant annet bygd havner og flyplasser for flere allierte. Og det NATO og NATOs allierte er opptatt av i første omgang er å skaffe seg en oversikt over hva er det som skjer og hvordan skal vi forholde oss til dette. Kina er en stor makt som kommer oss nærmere. Og hvis du sammenligner for eksempel USA og Sovjetunionen under den kalde krigen, så var den amerikanske befolkningen mye større enn Sovjetunionen. Den amerikanske økonomien var overlegen den sovjetunionske. Og den teknologiske forspranget til amerikanerne var jo betydelig. Hvis man ser på et sammenligning mellom USA og Kina, så har altså kineserne 3 ganger så mange folk. De har et bruttonasjonalprodukt som er omtrent likt med USA, og de er teknologisk i hvert fall på høyden med Amerika. Så Kina er en betydelig utfordrer for oss alle. Og det er i den konteksten som jeg er veldig enig med det Terje sier, er at USA er flinke til å knytte til seg allierte og partnere. Det finnes jo ingen nasjon på kloden som har så mange venner, om vi kan si det sånn. Og hvis amerikanerne er bekymret for Kinas framvekst, som NATO vurderer og diskuterer, så er det jo en fordel da, å ha alle de allierte og partnere ombord. For sammen så utgjør altså NATO og NATOs allierte 1 milliard mennesker. Vi står for halvparten av verdens bruttonasjonalprodukt og halvparten av verdens militære styrker. Så skulle man være bekymret for Kina og Kinas størrelse, så er det en veldig fordel for USA å ha gode allierte venner. Og Kina, eller dette må vi lage alliansen til en litt mer global allianse, er en av målsetningene ved denne NATO 2030-prosessen. Om jeg raskt bare kan få gå gjennom noe av det også. NATO har ikke vil fortsatt forbli en regional allianse. Medlemsland vil fortsatt komme fra det euroatlantiske området. Men man må ha en global tilnærming, nettopp for man ser fremveksten av Kina, og fordi at mange trusler er globale. Jeg kan bare nevne cyber som en av de. De to andre målsettingene er å fortsatt sørge for at NATO er en sterk militær allianse. Altså en militær allianse for fremtiden. At vi har de våpensystemer og de kapasiteter som kreves for fremtidens konflikter. Og her må man jo selvfølgelig se på de tradisjonelle sjø, land og luft. Men det er klart også hvordan alliansen skal forholde seg til cyber og også rommet
er viktige prosesser. I tillegg så er det å styrke alliansen som en politisk allianse. Vi har sett eksempler på at uenighet ikke bringes inn i alliansen. Det er uheldig. Og det må være takhøyde nok for oss å diskutere uenigheter her. Det har vært uenigheter før. Jeg kan bare tenke hvordan det var her under Irak-krigen i 2003. Og det er, det er fortsatt mulig å bringe uenigheter inn på NATOs bord, så lenge man står samlet om det vi har felles, nemlig at vi skal forsvare andre. Takk, Gjermund. Solveig, kommentar? Ja, jeg er veldig enig med det som Gjermund sier, og bare litt tilbake til Russland. Vi ser jo at de utfordrer, og andre nasjoner også, den etablerte rules-based order som vi har levd med siden 2. verdenskrig. Og det utfordrer også havretten på noen områder, så det er klart at det som skjer i Sør-Kina-havet, hvis de får lov til å etablere og endre på dette, hvordan det er, så får det direkte impact på våre områder og om vi kan seile fritt rundt i området. Sånn at det er utrolig viktig at vi ser hele, altså ikke bare i Norskehavet, men vi har en global tilnærming i Norge og ser, selv om vi er en liten nasjon, så er vi faktisk en stormakt i form av hvor vi er geografisk. Utrolig viktig med alliansen for oss, for vi kan ikke stå alene. Så den globale tilnærmingen betyr absolutt for noe. Vi har sågar hatt en Fridtjof Nansen-klasse på RIMPAC i Stillehavet, slik at vi gjennom det har vist altså vår alliansetilknytning at vi er kapabel til å gjøre sånn skulle det være nødvendig. Og så har vi jo ikke snakket så veldig mye om hverken cyber eller space, men utrolig viktige områder. Og Norge har jo vært under cyberangrep, slik at her er det mye å ta tak i, og det skjer masse. Vi er også styrket på alliansen gjennom det arbeidet som skjer med de andre nasjonene. Det vi ikke er noe flinke til heller, så det er jo materiellsamarbeid, altså i NATO, og se spesifikt på den europeiske dimensjonen der, slik at der, vi har vært veldig tradisjonelle, og vi har jo en del kapasiteter som er direkte knyttet mot USA, og vi har også industrisamarbeid på det, men den biten er også utrolig viktig i dette samarbeidet. Vi har alltid hatt et nært og tett samarbeid med USA, det har vi hatt i de siste 4 årene, men det er en annen retorikk, en annen stil, sånn at hva de sier og hva de faktisk gjør og skriver, det er 2 forskjellige ting. Vi har blitt utfordret på 2% under Obama, men Trump har en helt annen stil å fremlegge det, sånn at det har vært utrolig tydelig. Ja, for å stoppe der. Ja, takk Solveig. Nå har dere alle vært inne på utfordringen fra Kina. Og tidligere i dag så hørte vi at det er en ganske klar forventning om at Biden og en Biden-administrasjon vil være enda tøffere både mot Kina og også overfor Russland. Og du nevnte, Gjermund, at NATO også kan tenke seg å bidra i Stillehavet og Sør-Kina-havet som NATO. I tillegg så vet vi jo at bilateralt har kommet mange forespørsel den siste tiden fra USA. Altså de setter også krav til sine gode venner rundt omkring i verden. Hva tror dere det vil kunne føre til hvis det blir et økt press på NATO og også Norge om å bidra med kapasiteter, kanskje ikke bare fartøyer, men også andre kapasiteter i Stillehavet og Sør-Kina-havet, når USA vil være tydelig i forhold til de kravene de vil sette til Kina? Også det de planlegger med, som du også har beskrevet, Terje, at de planlegger også da en militær maktdemonstrasjon som er enda tydeligere enn det vi har sett til nå. Så hva vil da faren være fra Norge hvis vi blir med, og hvis vi blir dratt inn
i operasjoner som kan ende opp i å ligge mellom fred og krig, sånn som du beskriver, Terje. Ja, jeg tror utgangspunktet her, som jeg var litt inne på, at den største utfordringen der vi står i dag, er at vi må utfordre vår egen forståelse av det vi tradisjonelt kaller fredstidsaktiviteten, hvor vi i utgangspunktet kanskje ikke helt har tatt innover oss den stormaktskonkurransen, Great Power Competition, og den påvirkningsoperasjonen som egentlig pågår begge veier. Og kan vi så godt stille spørsmål om hvilken rolle norske kapabiliteter kan ha i en sånn type operasjon eller aktivitet, som er en ligge litt grann, men jeg tenkte jeg bare skulle på en måte henvise tilbake igjen for å holde det litt til det doktrinelle, så og det strategiske, så synes jeg var veldig interessant. I forrige måned så ga USA ut et vedlegg til sin nasjonale forsvarsstrategi, det som heter Irregular Warfare, som nettopp beskriver det problemet med at USA og for så vidt Vesten ikke har noe godt konsept for å møte Kina og Russland i det her spennet du snakker om. Og det som beskrives der er I dette spennet mellom det vi tradisjonelt sett kaller for fred og grensen til krig, så handler det altså om det er en konkurranse om å påvirke befolkningen og skape legitimitet. Og da tror jeg det vi kan bidra med der, det er faktisk å vise samhold. Det er ingen som, jeg tror ikke vi, med mindre det er noen helt spesifikke type operasjoner der vi kan være med enten på sjøen eller lufta eller på bakken med nisjekapasiteter, så det viktigste vi kan gjøre, det er å vise tydelig at vi er en del av dette samholdet, og at vi ønsker å markere noe for å holde den frie, vestlige, demokratiske levesettet fortsatt gyldig, for det blir utfordret på alle bauger og kanter. At vi vil være med og beskytte vårt levesett. Det høres litt sånn ideologisk ut, men jeg tror faktisk det er det som på en måte er overbygningen. Og da tror jeg vi er avhengig av å delta, om så ikke annet med symbolske styrker, i for så vidt alle domener. Men utfordringen vår er at vi må være klar over da at bidrag i den type operasjoner kan altså variere på intensitetsskalaen fra en ren øvelse, markering, til en mer tilspisset situasjon. Da sier jeg ikke helt opp til krig, men altså at det toucher opp i det politiske, så vi må være veldig tydelige når vi lager mandater og sender ut norske styrker i den type setting på hva vi egentlig holder på med. Solveig, vil du følge opp? Ja, det å bli samholdet er utrolig viktig, og det gjelder jo ikke å få splittet alliansen. Og så måte så er strategisk kommunikasjon essensielt for å vise verden at vi støtter det her, enten altså hele veien fra politisk nivå og nedover. Og når det gjelder styrker og delta altså globalt, så ser vi nå hva vi har i forsvaret, men det er klart vi har nisjekapasiteter vi kan bidra med og enkelte elementer, men essensen er jo det at vi blir jo satt under press daglig i mange ting som skjer. Oppkjøp, og det gjelder å se det store bildet og faktisk være med og være en aktiv aktør, altså at Norge er aktiv. Bare se på for eksempel cyberangrepet der vi var aktivt ute og attribuerte på hva som har skjedd. Så det her med å være tydelig i kommunikasjonen vi er, spiller en utrolig viktig rolle som kanskje ikke mange tenker på i form av beskjed ut til resten av verden. I stedet for å stille med mange krigsfartøy eller fly. Det var min kommentar. Takk. Gjermund? Ja, jeg er enig med mye av det Solveig og Terje har sagt, men bare la meg presisere. Jeg sa altså ikke at NATO planlegger å seile med fartøy under NATO-kommando i Sør-Kina-havet. Jeg tror hvis allierte planlegger å og delta med fartøy der borte, så blir det i en bilateral kontekst mot USA. Men NATO studerer fremveksten av Kina som en global stormakt grundig, og det er forståelsen og hvordan man skal håndtere denne fremveksten av Kina, som vi har forhåpninger at blir da gjennomført i NATO. Dette er den plattformen hvor Nord-Amerika og Europa møtes hver dag, og det er i NATO-konteksten vi kan diskutere disse problemene, for som jeg sa i sted, sammen er vi en formidabel konkurrent også for Kina hvis de skulle velge et konkurransespor.
Jeg tror at vi må, hvis denne dreiningen til mer fokus på Pacific og Kina jo ikke skjedd bare under Trump, det kom jo med Obama og Obama-administrasjonen. Og jeg tror vi bare innse at USA ser at de har sikkerhetsutfordringer i den delen av verden også, kanskje større enn de har hatt på en stund. Og det jeg tror vi må ha forståelse for da, at USA ønsker å flytte styrker fra Europa til disse områdene. Det er ikke så lenge siden det amerikanske forsvarsdepartementet annonserte en forflytning av rundt 12 000 soldater, hvor noe skal flyttes tilbake til USA, noe skal omjusteres i Europa, men også noe kanskje skal flyttes til området altså Stillehavsområdet. Jeg tror også Terje sa det rett, altså denne politiske støtten, det politiske samarbeidet, det tror jeg blir viktig for USA. At man føler at man har de allierte med på å også se på Kina. Takk. Dere har jo også beskrevet, og spesielt du, Solveig, altså viktigheten da med å ha en tydelig og forutsigbar både nasjonal og alliert militærkapasitet i nord, samtidig som man da må berolige og samarbeide godt med vår nabo Russland. Og det er jo mange som har beskrevet det som en form for spagat, det Norge egentlig driver med hver eneste dag. Både ta vare på sitt nasjonale forsvar, være en del av alliansen i nord, men også da bidra med bilaterale operasjoner. Og samtidig da være trygg og formidle da til Russland at det ikke er noen aggressive hensikter som ligger bak. Opplever dere at så også du, kanskje Gjermund, sett fra NATO, at den balansen mellom avskrekking for å demme opp mot det som blir beskrevet som et stadig mer offensivt og selvhevdende Russland, men også da å unngå å heve konfliktnivå og spenningen da i nordområdene, er den balansen, den spagaten, i ferd med å bli så anstrengende for Norge og alliansen, at vi må tenke nytt? Eller går det an å se for seg at man kan balansere avskrekking og beroligelse også i de nærmeste årene? Altså, jeg opplever at den spagaten er vel mest Norge som står i, og kanskje ikke NATO-alliansen, og da får de som sitter hjemme i Norge svar på det. Men jeg tror at det er viktig med alliert tilstedeværelse, også i nord. Solveig nevnte innledningsvis at Norge er en arktisk stat, og vi har stor interesse i Arktis, visste vi det. Men 4 av 5 av de arktiske statene er også allierte i NATO. Og jeg tror at også Norge må se seg tjent med at NATO og NATOs allierte seiler nordover. Måten å gjøre dette på er selvfølgelig ved å varsle, ved å være åpne, og fortelle hva man har til hensikt. Men jeg tror at Norge har en interesse av at det er at alliert nærvær i nord er en normalisert sak. At det ikke blir oppstandelse hvis det kommer fartøy seilende fra våre nære allierte nordover. Norge skriver jo ofte at Norge er NATO i nord, og Norge høster stor ære i NATO for mye av det vi gjør i nordområdene, og Solveig beskrev dette med militære patruljefly, med fregatter, med kystvakt og med etterretningstjeneste, og den leveransen som Norge leverer til NATO gjennom våre operasjoner i nordområdet er det stor anerkjennelse for. Norge er jo ingen stormakt i alliansen, og det har de allierte forståelse for, så at mye av vår virksomhet er i nord, det gis vi stor kredit for. Men det må på en måte beskrives som om at det er jo det russiske oppbyggingen på Kola, de russiske seilingene med ubåtene sine, den russiske flygningen med de langdistanseflyene langs den norske kyst, å
og nedover til den engelske kanalen opp igjen og sånt noe. Det er jo det som må beskrives som problemet. Det kan det ikke være et problem hvis allierte seiler opp i våre områder. Eller Terje? Jeg kan kaste meg litt på denne, for den litt interessant. Fra et amerikansk perspektiv igjen, da, så en av de på en måte store verdiene som de er villige til å bruke makt for å opprettholde, er jo nettopp fri ferdsel på verdenshavene. Freedom of navigation, the global commons, det er på en måte en sånn bærende verdi som de legger stor vekt på. Den amerikanske marinen har jo et oppdragssett som heter Freedom of Navigation Operations, og de gjennomfører de bevisst i blant annet Sør-Kina-havet, og de har snakket i hvert fall om de siste årene om å begynne å gjøre det også i Arktis, rett og slett for å markere overfor selvfølgelig Russland og også verdenssamfunnet. De vil ha et åpent verdenshav. Og det tenker jeg er i vår interesse også. Det som kanskje er nytt er at folk begynner å interessere seg for vår bakgård, ikke sant? Og da kommer vi tilbake igjen til den rollen som du snakker om innledningsvis med å balansere og være altså en god alliert og en god nabo. Og i den grad en av de viktigste tingene vi er med på å gjøre er jo selvfølgelig å avskrekke en fremtidig aggressor. Men i en del av avskrekkingsstrategien så må jo forutsigbarhet ligge til grunn. Vi kan jo ikke på en måte, det er jo ikke noe poeng å overraske noen når det gjelder avskrekket. Så at vi må være tydelige både slik at både politikk, retorikk, det som sies og det som gjøres matcher, og at det på en måte er mulig for både våre allierte og vår nabo å forstå hva vi gjør og hva som skjer i våre naboområder, altså ha den forutsigbarheten og normaltilstanden. Solveig, er vi gode på forutsigbarhet, både til våre allierte og vår nabo? Ja, det er viktig at vi tar det rommet, fordi at, som jeg sa innledningsvis, Nord-Atlanteren er faktisk en del av NATOs AOR, altså interesseområdet. Og normalt sett så har jo vi vært til stede hele tiden, men vi har også tidligere, en del år tilbake, så var NATO mye der oppe også. Men hvis ikke vi får den normale situasjonen, som både Gjermund og Terje var inne på, så er det noen andre som tar det rommet. Så det er utrolig viktig opp igjennom å ha operasjoner. Det kan være i form av øvelse eller at vi samarbeider. Så gir vi også en beskjed til verden om at vi jobber og trener sammen. Og det er viktig at de nasjonene som ikke er i en arktisk zone faktisk er der oppe, og trene under de forholdene, for det er for sent å gjøre det hvis det skulle være nødvendig å koble seg på ettersom en kriseskala skulle øke. Så det er utrolig viktig det her, og samtidig så er det å finne den balansen at vi ikke er for mye styrker slik at våre naboer i øst reagerer, og de har sitt område der oppe på like linje som vi har. Men det er altså det her. Og jeg føler jo i dag at vi har operasjoner med andre nasjoner, enten det er NATO eller om det er bilateralt. Og det at vi er til stede er faktisk med på å ha en beroligende effekt mot Russland, i stedet for at de opererer der på egen hånd. Ja, takk til det. Et lite innspill som du kan velge om du vil svare på. På Gjermund her fra en seer som lurer på om NATO kan se for seg noe annen strategi eller noen annet operasjonsmønster enn avskrekking i nordområdene. Jeg tror vi må være åpne på at vi har et problematisk forhold til vår nabo øst. Altså, Russland er det landet siden på mange år som har brukt makt for å endre grenser i Europa. Det er fra Russland cyberangrepene kommer. Det er russerne som prøver å drepe tidligere russiske borgere som har flyktet ut av landet. Det er russerne som plasserer våpen som kan være atomvåpen nærmere NATOs grenser. Sånn at det må ikke være en problembeskrivelse, må ikke være at de allierte er i vårt nærvær. Problembeskrivelsen må jo begynne med at vi har en nabo
som ikke bare respekterer internasjonale normer, og som ikke nøler på å bruke brukermakt. Mot en slik nabo så tror jeg den beste strategien, og den som NATO har hatt i 70 år, er avskrekking. Så vi står sammen, og vi har alle midler som skulle kreves hvis noen skulle prøve seg mot en eller flere allierte. Jeg kan ikke i hvert fall her og nå komme opp med en bedre strategi som den overordnede strategien mot den type utfordringer. Nå virker det som dere er ganske enige alle tre med både når det gjelder NATOs strategi i nord og en felles tilnærming til avskrekking. Men vi har altså i løpet av det siste året hatt både en forsvarssjef og en sjef for forsvarets operative hovedkvarter som har uttrykt i offentligheten uttrykt bekymring over alliert operasjonsmønster i nordområdene, og også da vært tydelig på at de er redd for at det vil skape høyere spenning i våre nærområder. Deler dere en sånn bekymring? Ja, jeg mener, skal jo være varsom og mene noe annet enn forsvarsledelse, men jeg tror bare at det nettopp har sagt, altså problembeskrivelsen er Russland og hvordan de opererer i våre områder. Og et alliert nærvær mener jeg må være i Norges interesse, og det mener jeg også jeg hørte av statssekretæren i åpningen av militærmaktseminaret. Det er i hvert fall mitt utgangspunkt. Ja. Terje? Ja, enig med Gjermunds overordnede her. Vi skal være selvfølgelig enige med forsvarets ledelse, og spesielt så vil jeg fremheve altså sjef FOH, den institusjonelle hukommelsen som han har hatt over tid. Der hvor på en måte resten av NATO ikke har sett nordover, så har vi altså hatt en trestjerner som har hatt fokus og blikk på det området, som har hatt jevnlig kontakt med naboen på et visst nivå, og som på en måte har bidra til den stabiliteten og forutsigbarheten over tid. Sånn at en forrykking av den normaltilstanden, jeg tror det er naturlig at han reagerer på. Samtidig så kan det gå til at det er på vei til å bli den nye normalen, men da tror jeg nøkkelen igjen er samarbeid da, og ikke overraske hverandre, i hvert fall når det er innad i alliansen, sånn at vi gjør ting koordinert og samlet, både innad i nasjonen selvfølgelig, men også innad i alliansene. Da ser jeg at tiden flyr her, og nå er det bare 3-4 minutter igjen, og det er vi gir dere 1 minutt nå til avsluttende kommentar, og da begynner vi med deg, Solveig, siden ikke du fikk kommentere på den siste. Ja, vi ser jo at ved skiftende presidenter i USA, så er det forskjellige måter å fremstille amerikanernes politikk. Men det som er klart er jo det at vi har hatt en ganske stødig nabo i vest, og USA er viktig for Norge, og det har vært det hele tiden. Slik at det er ikke noen endringer i så måte, men de har hjulpet oss til å få opp øynene og se at vi faktisk er nødt til å gjøre noe i Europa også, som vi kanskje bare heller oss på amerikanerne. Men de er viktige for oss som en partner, og alliansen er viktig for oss, det er det i hvert fall ingen tvil om. Men så er det å forstå det globale bildet og hvordan ting som skjer rundt omkring i verden kan faktisk få impact på våre nærområder, som jeg faktisk sa, det her med å kunne navigere fritt på verdenshavene kan faktisk bety noe for våre områder. Hvis ikke vi kan navigere fritt i våre områder, så ser vi dette. Sånn at det er ikke alltid at vi, lille Norge, ser de store nasjonene og det globale som skjer, og setter alle ting sammen til et stort bilde sånn umiddelbart. Men gjennom alliansen og det, og at vi ikke rokker ved det, så har vi en stram og en klar politikk. Og Norge spiller en viktig rolle i nord, der vi kan unngå at denne
balansen mellom avskrekking og beroligelse blir en spagat, altså. Takk skal du ha. Gjermund, du har nå 30 sekunder, og du skulle si noe om NATO 2030 også. Vær så god. Ja, det var jeg vel faktisk heldig nok til å kunne si veldig raskt, altså styrke den, eller fortsatt styrke det militære, en sterkere politisk allianse og en allianse med global tilnærming. Nei, jeg har ikke så mye mer å tillegge. Jeg tror at det blir spennende tider fremover, og jeg er veldig spent på å se hva Stortinget kommer frem til når det gjelder langtidsplanen. Så takk for meg. Terje? Ja, da tror jeg det som er spennende i kjølvannet av en ny president er, som jeg sa innledningsvis, i løpet av 150 dager så skal han levere en ny sikkerhetsstrategi til kongressen. Den er åpen, den blir tilgjengelig, så vi har jo ikke noen sånn god strategisk kultur i Norge, men den strategien vil igjen lage en rippling effekt når det gjelder militære strategier, forsvarsstrategier, nye konsepter, så der vil vi, hvis vi følger med på det, så vil vi kunne få et inntrykk og en oversikt over hvordan den nye administrasjonen tenker når det gjelder bruken av militær makt i de neste 4-8 årene. Så anbefaler alle som er interessert å følge med når Hvite huset gir ut den sikkerhetsstrategien og følge med hva som foregår der. Det var dagens reklame for strategi og doktriner. Takk skal du ha, Terje. Og jeg skal ikke forsøke å oppsummere disse tre panelene annet enn å si at det er ingen grunn til stor begeistring, men det er heller ingen grunn til å lene seg tilbake. Og med sannhet, tillit og forutsigbarhet så får vi brette opp armene alle sammen, både i NATO og i Norge.